Siden den låten var så kort, så ble jeg bedt om oss å ta en annen låt. Så da ble det nok en svisken fra Swordfish from Mars, som heter Swordfish Things. Og da har jeg fått med meg Egil Olsen til å hjelpe meg litt på refrenget. Jeg tilhører veldig til de som egentlig bare hørte musikken og ikke hørte så mye på teksten. Jeg var så liten da jeg hørte Tom Waits, så jeg hørte ikke på, jeg hørte bare på melodien, så jeg må jukse litt her. Håper det tilgir meg. Everything's a dollar in this bar.